Ich habe keine Wunde gesehen. Es überrascht mich nicht, dass Sie ihn nach Hause geschickt haben. Komm her. Lastwagen, ne? Nur mich an. Fort! Ich höre, ich komme zu dir. Ich höre, ich höre. Ich höre, ich höre. O Kommandon! Soldat! Det är inget kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du? Stop!
Ja, sieh nach, was da los ist. Go!
Jeg gjorde dette for deg. Vi må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve den. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann i kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Det er her de distribuerer tungtvannet. Der vannet. Denne kommer jeg til å trenge. Ah!
Ok, to igjen. Jeg trengte den her.